Hundreårsmarkeringa på Rjukan startet allerede på formiddagen denne lørdagen i august med omvisning i Admeniet og hygge i Admeniparken. Over 500 interesserte ville inn og se det gamle praktbygget fra 1908, som har huset konger og mange prominente gjester. Hydro bruker fortsatt bygget til møter med forretningsforbindelser, kunder og gjester. Og folk ga seg god tid til å se stuene og kunstverkene på veggene. Jo, kjempefint. Virkelig en opplevelse. Hvordan har han bodd her på Rjukan så lenge og ikke vært innom her? Nei, han har vel ikke tenkt så veldig mye over det egentlig. For det eneste gangene som liksom vi møtte opp her, det var når de der høyre herrer var her. Da gikk vi opp bakken, og da kom de ut på den der verandaen der. Det er det eneste. Ja, det skal jeg forresten vise dere, ja. Det var fra 29. Det der, der. Her etter svigmora mi, og hun var på den festen. Ja, på pølsefesten, ja. You keep lying when you are rich. Losing when you are like that. You keep something when you are changing. Now what's right is right, but you ain't been right yet. But these girls are ready for walk. That's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over. Det er som å sitte her og kose seg på formiddagen da. Kjempedeilig. Koselig å se så mye folk. Og du skal på pølsefesten? Ja, det skal jeg. Ja. Helt til de små timer. Ja, det får vi se på. Jeg skal ha med noen barn, så det får vi se på. Vi baserte oss på ca. 1000 mennesker. Men vi har også gardert oss med en kjede som står klar da, i tilfelle det kommer flere. Hvor mye pølser har du vært opptatt på? Vi har 1000 slagspølser og 100 pakker av 10 personer, 10-15 personer med salat. Og så har vi 125 liter potetsalat. Og går vi fullt om med knakkpølser på kvelden, så finnes det mange andre forskjellige slag med pølser. Ikke noe problem. Leder av Næringsparken her på Rjukan, Per Otterdal Møller, han vil hilse dere velkommen. På vegne av jubilantene Hydro og Yara ønsker jeg alle hjertelig velkomne. Dette er jo et 100 års fødselsdagsselskap vi skal feire, noe som Hydro og Yara-enheter gjør på hver sine måter over hele verden. Dette er vår måte å gjøre det på, Hydro og Yara sammen. Historien om Hydro, den 100 år gamle historien, den begynner jo i hjertet av Telemark. Som alle vet, i Notodden og i Tinn. Den mest storslagende vannkraftutbyggingen verden til da hadde sett, la grunnlaget for den første industrielle fremstilling av nitrogengjødsel. Nå skal vi feire, feste og hygge oss, og vi håper at både underholdningen og pølsene etter hvert faller i smak. Vi ønsker alle en hyggelig kveld. Mange takk. Langt inn i fjellet høres en sang. Den vart logo for lenge siden en gang. Den buldra og bruste kviskra seg inn. Blanda seg med hjarta og sinn.
Mellom fossar og stryk, sången den fick, smyg sig fram, lågt över land. Mös var han bossen, krokan och nerukan fossen. Så! När jag våknar upp på morgon, morgon, hör lyden av fugler och sang. Sang! Och det är motor i det fjärne, fjärne, nämligen lastbilen ser vi äga. Gång! Och jag hör att den rygger, rygger, pipa bidige gang. Skulle önske det var bølge, bølge, vandre barbær på stemningen da? Den er bare topp. Jeg kan ikke bli noe bedre enn det her nå. Fire timer var det Rjukans pølsefest, men da var kvinnfolk av fornufta. Til slutt så trodde direktøren fram og sa, nå må vi komme til fornufta. Her ikke mer mat og pølse og salat, og tinsen har en tatt og drikke opp i natt. Så ta sin takk for mat, og dermed tok vi fatt, og laga jøsse gutta lufta. Gratulerer! Der hvor Gaustatoppen sitter som en lue, og den gamle dame kikker trofast på, der jeg stanser opp og løfter litt på huen, mens jeg smiler med den talen mot meg om. Jeg blir stående en liten stund og skue, mens jeg tenker på min gamle far og mor. For din eksistens har mange tider true, da jeg gråter litt om dine visse ord. Vestfjordalen, du beste plass på jorda, vi har hatt det koselig sammen. Har du sett sånn som det er bløttvakt noen gang? Nei. Vet du hva skal vi feire fest her da? Hvor gammel er Hydro? Hvor gammel er Hydro?